som du må betale på gjelda di. Det er en økt fast kostnad på grunn av rentekostnadene. Dette betyr da rett og slett at vi får en mulighet for konkurs, fordi du rett og slett ikke har kontantstrømmer som gjør deg i stand til å betale disse rentene. Dermed så øker risikoen, og dermed så oppstår en implicit, en indirekte kapitalkostnad. Og dette blir jo ikke sett, ikke sant? Men dette må eierne bli kompensert for. Og dermed så vil dere helt sikkert se at dere får en ved økende gjeldsgrad, som dere så på EK-metoden som vi hadde oppe, fikk en veldig høy avkastning. 43%, ikke sant? Og nå må dere stille dere spørsmål. Hvorfor i all verden fikk vi det? Gjeld. På grunn av gjeld. Men da skal du merke igjen, så bare henvise til at gjeld med for renteutbetalinger. Fast kostnad. Så dermed så har vi både forretningsrisiko, og vi har noe som vi kaller finansiell risiko. Den forretningsrisikoen er driften, mens den finansielle er din finansiering. Så derfor så har vi både med oss en eksplisitt kostnad, det er rentene, eller risikoen der du driver på med, den driften din. Og den implisitte kostnaden, altså den eksplisitte, er også tilknyttet den du faktisk betaler. Men den implisitte, der ligger det faktisk at det er en konkurssannsynlighet som oppstår, og du får en financial distress. Og vi kaller det på norsk konkursrisiko. Men det er ikke nødvendigvis at de går konkurs. Det er bare mistanken om at det er det som er tilfredsstillende. Det er godt nok for meg. Derfor så har vi var vel borte i denne kapitalanskaffelsen og hvilke type lån vi har. Vi gikk ikke inn på så veldig grundig det. Stort sett så er det vel lån der du kausjonerer for. Hvis du har noe pantsett, så tar du opp på basis av det. For eksempel bygget ditt, og så videre. Og det var borte i pantelån. Men det vi ser i dag, i alle fall på de ordinære aktivitetene, som vi ser en del bedrifter holder på med, sånn som innenfor energi, i alle fall, som dere sikkert så i ABC Nordic, så er det obligasjonslån som ligger der. Og da må dere merke dere at det lånet er like markedsutsatt som en aksje, fordi det er omsatt i et marked. Ok. Det som da i dag kommer, hvis jeg bare passer på å få den riktig ned, det er den her del 2 som kom ut av, og som er ganske omfattende. Og spesielt hvis vi begynner å ta hensyn til at det er skatt både på bedriftshånd, på gjeldshånd og på utbyttehånd, så det er tre skatteobjekter. Dette kompliserer noe. Dette er ikke forstått. Dette som dere, hvis du skal inn i dette løpet her, og spesielt hvis dere er inne som revisorer og slike ting som det er, så er dybden her ekstremt høy. Og derfor så er fallhøyden deres ekstremt høy. For meg så er dette en utfordring. For dette gjør jo egentlig bare en hakk mer interessant å jobbe med. Fordi det er såpass komplisert. Men vi skal, for dere som er bekommende, så skal vi forenkle det lite grann ved at vi kun ser på skatt på en hånd. I en kompleks verden kontra en enkel verden. Vi forholder oss til en enkel verden, og så stopper vi der. Og så får vi heller medføre det at hvis vi skal inn i en kompleks verden, så må dere gå et skritt videre på et senere tidspunkt. For det blir rett og slett for omfattende. Og dermed så er det både gjeldsgraden som er viktig,
Og så kommer också då en enda en beslutning upp på där igen, och så blir det en tredje, och det är dividendbeslutningen. Alltså utbyte beslutning. Och då måste igen passa dere, för det ligger skatt där också. Som en konsekvens. Så du får både skatt med driftsfond, och det du betalar som utbyte, det är beskattade medel. Och när du betalar utbyte så får du igen skatt på investorsfond. Dette blir komplisert, og derfor blir analysene vanskelige, og det krever litt innsikt, altså. Det ikke hvem som helst kan gjøre det her. Så har jeg fått med meg det, ikke sant? Derfor så er det litt jobbing med det. Så vi går litt forsiktig frem, og begynner litt forsiktig med en diskusjon om hvilket som helst prosjekt. Husk på hva vi har blitt enige om så langt. Men et prosjekt er alltid knyttet til, vi anser det som en bedrift, ikke sant? Vi lar ikke prosjektet henge i løse luft. Og da er det spørsmålet, en ting som ofte kommer ut i en sånn vurdering, slik som det ligger her. Pass på kapitalstrukturen først. En første biten, det er om det består av 100% egenkapital, og den andre biten, det er at du har en den egenkapitalmetoden som vi trekt inn, ikke sant? Der du har både gjeld og egenkapital. Vi er også enige om at stort sett så har bedriften gjeld i balansen sin. Altså, dere vet hvordan aktiva og passiva siden ser ut. Aktiva siden har eiendelene. Passiva siden, bare fortell meg hvordan jeg har finansiert den siden, den andre siden. Så passiva siden er bare en informasjon om hvordan aktiva siden er finansiert. Dette må du nødvendigvis balansere, for du klarer ikke å skaffe deg den eiendelen med mindre du har kapital til å gjøre. Er det forstått? Det er tvilsomt. Men, så pass på at dere forstår den balanseoppsettet. Om det er alltid forstått, som sagt, ikke mot dere, men generelt sett, nei. Og da kommer spørsmålet, hvis du er delvis finansiert med gjeld, hva med forventningen til avkastningen? Denne ERJ-en som vi har, som vi ofte har kalt K0, som også er lik den forventede avkastningen til selskapet. Hvis du bruker J her, så kan du godt bruke J der også. Sånn. Denne kommer ut fra dividendemodellen, eventuelt KPM. Og så er det spørsmålet om, når du begynner å ta på deg gjeld, vil den påvirke den der, også KVM? Så det må vi se på nå. Så vi medfører et ekstra moment her. Fordi bedriftene er ulikt finansiert. Og da må vi være litt denne finurlige og smarte. Prøve å sette dette i et system som fungerer. Så då huskar vi att vi delar det gärna upp i såna två elementer. Första, säger lite om, det är dessa med 100% EK. Och dessa här är väl, visst vi då kan tänka oss igenom i alla fall, att vi har en KPM då, att vi har en kapitalstruktur, alltså kun egenkapital. Så tror vi det at den kapitalkostnaden som du kommer frem i fra KAPM og andre dividendemodellen skal gi oss den riktige alternativkostnaden som eierne har. Og da igjen passer på hva jeg bruker som begrep her. Alternativ. Fordi bedriftene må jo innså at de slåss om investorene. For investorene er ikke lojale dyr. Investorene flytter seg dit det passer de absolutt best og gir høyeste avkastning. Og bedriftene må tilpasse det. Vi er sånn 100% ekofinansiert, så bruker vi da en KAPM-en, og vi bruker nåverdien som om den ligger helt, det er ingen endring altså. Vi lar den ligge fast. Jeg tror ikke vi gjør noe spesielt utover at vi sier KAPM, just det for K,
Putt K-en inn I nåverdianalysen, og bestem dermed ut, nåverdien positiv, ja, så ser du at du har en formuesøkning hos eierne. Og da har du konsekvensen på plass. Vi har gjennomført dette her tvers gjennom, og alt på plass. Og det beste alternativ anvendelse for enhver investor, og vi slipper noen litt som ubehagelige interaksjoner med Berken, Innovasjon Norge, eller banker, eller noen ting som helst. Da beslutningene på vei, og da ligger de bare fortløpende. Ok? Problemet derimot, vi har noen sånne begrensede forutsetninger. Og da det vel da følgende som ligger. Hvis du ser på prosjektene, så må ikke de endre kapitalstrukturen, eller endre risikoen som bedriften besitter. Det vil si, de bør fortsette samme bransje. Vel kort sagt. Så hvis de holder på med transport, så de transport. De begynner ikke å kjøpe eiendommer I Oslo. Det den viktigste forutsetningen som jeg har. Fordi det ikke det investerne har investert I. De har investert I transportselskapet. Ikke at du kjøper eiendommer I Oslo. Men det der ledelsen går feil. Der mister de helt grepet. Fordi de må passe på å drifte der de skal være. For investerne har diversifisert før. De kan sitte og kjøpe et eiendomsselskap på en annen plass. Det trenger ikke din diversifisering. Så det veldig viktig at de bare blir der de altså. Så Statoil for eksempel. Statoil et oljeselskap, og der skal det bli. Hvem det som virkelig diversifiserer I dag? Ja, tenk da. Pensionsfondet. Hva det som største eier I norske selskaper I dag? Pensionsfondet. De diversifisert fullstendig, til og med på eiendom. Nå må dere skille selskap kontra investorer. Derfor jeg første på plass. Så, det må ikke endre risikoen. Og at prosjektet lite. Altså, det blir bare en marginal tilflytning til eksisterende aktivitet. Så husk på igjen, hva vi alltid har snakket om I økonomi, grensekostnad, marginal kost. Og det det vi snakker om her også. Så begge de to forutsetningene ekstremt viktige. Og hvis de sprengt, hvis de ødelagt, hvis de ikke på plass. Sorry. It's wrong. Du feil. Den første forutsetningen likevel den viktigste. Og hvis dette skjer, og det kanskje, spesielt hvis du begynner å diversifisere selv, det kan være argumentet for det hvis du alene I. Ja. Hvis du børsnotert, så du slett ikke. Så mark dere eierstrukturen dere, hvis dere sitter der ute. Hvem som hvem. Husk på hva målsetning du har. Så, da har vi den situasjonen når vi ser på blandede selskaper med ulike kapitalstrukturer, så både gjeld og egenkapital. Da kommer vi direkte med en konklusjon. Og da kommer vi med en ny verden som sier at dette her skal også gjelde for det. Men vi går over til å kalle det K, og så bruker vi en beregnelse som heter Weighted Average Cost of Capital. Det vil si et veiet snitt av kapital som du bruker. Og det et tilfelle når du begynner å ta opp gjeld. Og her må vi jobbe litt. Dette blir ikke enkelt.
Så dette må vi prøve å tenke gjennom helt grundig hvordan dette blir sjående ut. Så igjen har vi konkludert. Men vi må ha noen argumenter. Det første vi sier det er at som et veldig viktig argument, hvis du skal ha dette, så må vi i alle fall ha en beslutning fra styret om at kapitalstrukturen skal være noenlunde konstant. Og det vil si at, la oss si du har 50% gjeld, 50% EK. Det er omtrent en konstant kapitalstruktur. Og da prøver vi å si at vi ønsker å beholde den kapitalstrukturen. Og så sier vi det at den kapitalstrukturen, den prøver vi å leve til over tid. Vi kan avvike kort, men vi må jobbe oss tilbake til den. Og dermed så sier vi at hvordan prosjektene der med er finansiert er chance. Tilfellig. Random. Og vi vet jo at vi har en picking order. Du er enkelte år, så tjener du godt med cash. Andre år gjør du ikke det. Hvis du da skal investere i et år der du ikke har kontanter, ikke har penger, så må du kanskje reise egenkapital. Best er nok ofte å reise gjeld. Men hvis du jobber mot en 50% dekning, så må du huske på at det er ikke alltid like smart å gå mot gjeld, fordi du allerede har en 50%. Du er kanskje oppe i 60% nå. Du må tilbake igjen til 50%. Da må du reise egenkapital, og da må du ut med secondary offerings. Hvis du er et børsnotert selskap. Og da sier vi det slik at igjen, den WACC-en her, akkurat det samme, den putter vi inn i Novadi-analysen som før, men den er litt forskjellig fra denne. Og beslutningen ligger fortsatt på at Novadi-en skal være positiv. Og da har vi også med oss selvfølgelig at internrenten må være høyere enn KWACC. Men du har et annet argument også. Og det er dette med at kapitalen kommer inn, og vi kan tenke oss mer et sånn et kar og kapital, der du alt går opp i et stor haug, ikke sant? Så trekker du derfra. Nå kan du tenke deg slik at denne her haugen er kapital. Men må vi da trekke fra uten å vite om det gjelder egenkapital. Og da har vi vi prøver liksom ikke prøver å identifisere hvor han kommer fra heller, inn mot et spesielt prosjekt. Men en gang det går inn i denne poolen, så trekker vi det bare derfra. Og når vi trekker, så har vi muligheten for å, i den hopen, eller den haugen med penger, så klarer vi ikke å skille mellom hva som er egenkapital, og vi får en sånn gjennomsnittskapitaltankegang som ligger her. Og da skulle argumentet også der holde. Og vi vet ikke hva som er gjeld, og hva som er egenkapital. Så, igjen, putter vi inn i nåverdi betraktningene som vi gjort før, samme beslutning. Ingen nye ting. Problemet er hva? Så husk på hva vi har snakket om med KPM. Igjen, KE ofte knytter seg mot egenkapitalen, ikke sant? Men jeg har fått gjeld også. Hva gjør vi da? Ja, nå har jeg prøvd å argumentere for at vi må inn og finne noe nytt. Den henter jeg direkte fra KPM. Her må jeg gjøre noe mer. Nå er vi inn i en beregning. Så da har vi en rett og slett et råd som vi forfølger. Og nå må vi bare rett og slett bli enige om hvordan den ser ut. Og hvordan den WACC kan beregnes. Og da igjen husker vi tilbake igjen til den vektingen vi hadde i tidligere i kurset, der vi også fortalte hvordan egenkapitalen sin kostnad vil øke ved gjeldsgraden økte. Nå kommer det! Så det gjør meg formelt da, det er rett og slett å si at vi har to separate strømmer
1, som vi kan rett og slett kalle det vi betaler for renter og avdrag. Hovedsak så snakker vi om I her, og vi snakker dermed om renter. Og så grunnen til at jeg ikke tar med avdrag, det fordi at jeg rett og slett ønsker å forutsette at jeg har en uendelig levetid på det lånet. Og så får jeg en perpetuity. Nå slipper jeg å tenke på avdrag, og dermed så kunne jeg kun tenke renter. Og da må dere også merke dere at det akkurat det som skjer med dividenden. Fordi at når du skyter inn egenkapital i en bedrift, så har ikke du forventet å få pengene tilbake igjen. Du har forventet å få utbytte tilbake igjen. Og da behandler vi det helt likt. Dermed, hvis vi da kutter avdragene, ingen tilbakebetaling, redeemable. Evigvarende lån. Ja, da kan jeg lett sette opp at verdien av egenkapitalen pluss verdien av bonds gjelder altså. Må være slik at det gjenspeiler hva du betaler i dividende og det du betaler i renta. Derfor minus. Og det må bli null. Og da vet du også at det vi må prøve å se på her, det er hva den strømmen av dividende og rente gir deg av verdi totalt sett. Altså VE pluss VB. Så hvis du gjerne vil, så må du gjerne flytte likhetstegnet to plasser frem, og så ta vekk minusen. Det er bare opp til dere hvordan vi skriver det. Men jeg liker det på den måten her. For da har dere på en side av ligningen, og da er det enkelt for meg å omforme det her. Men den der er intuitivt riktig. Og samtidig så går jeg over til evigheten. Og da får jeg vekk det summetegnet. Og det er nok med K under brøkken. K1 for, vi bruker K0 her for både utbytte og K0. Da snakker vi litt hele tiden om den der. Ikke sant? WACC. K0. Og dermed så bare om arrangerer vi med å gange over med K0, og vi får vekk brøkkene, og vi får to enkle begreper tilbake igjen. Altså den kapitalen, den avkastningen du oppnår på egenkapitalen, K0, pluss den du får på gjelda di, K0, minus den evigvarende kontantstrømmene fra utbytte og renta skal være lik null. Ja, det er akkurat som. Så må dere igjen merke dere da på at vi flytter litt på begrepene og setter vi K0 utenfor. Og får vi VE pluss VB innenfor brøkken, skal være lik D pluss I. Det er bare omforming av den over. Ja vel, men da kan jeg uttrykke K0. Og da jeg her. Og det er alt kommer fra den første ligningen. Er det noen som har falt av? Er det greit? Så ser vi bare følgende at verdien på egenkapitalen må være lik det du betaler av utbytte. Det. Delt på evigvarende. Egenkapitalen, KE. Det har vi allerede definert. Så det du har krevet på avkastning på egenkapitalen, så hvis den er 10% og du har dividende på 100, så må du huske på at den verdien der er 1000. Det står ikke 1 pluss, det står bare K der. Så det er et tall under det. Og så har du samme som du kan omskrive. Flytt nå D-en over, og så får du uttrykt det som VE ganger KE. Og så er det motsatte for rentene. Akkurat det samme. Gjør det på samme måten. Men da legger dere merke til at jeg har skiftet ut K0 med KB. Som jeg gjorde for K1. Er det sant? Og nå er K0 borte. Nå har jeg rett og slett sett et avkastningskrav til K1-kapitalen. Pluss gjelder. Og dermed så kan jeg uttrykke K0-en som et vektet snitt av to kapitalkostnader, KE og KB.
Og da blir den enkel. Og da husker du ikke tilbake igjen til den jeg hadde i første omgang. Så dette her, den der, det er rett og slett K0, som vi hentet herfra. Den godt skriver han slik som det her. Og da pleier jeg jo ofte å forenkle dette til KE. Og så må dere se det at det står VE over VE pluss VG der. Hva er det? Jeg har skiftet den ut da. Og det er da totalkapital. Totalt. VE pluss B. Totalt. Dermed så er det kun en vekt. Hvor stor andel av kapitalen din som er egenkapital kontra totalkapitalen. Pluss. Så tar du med deg K for gjelda. Og så ganger du med V B over V tot det også. Gjenvekt. Og summen av disse to er selvfølgelig en. Disse to vektene. Du har kornet på plass. Og jeg har en klar definisjon av det. Merk at jeg bruker året, eller. Og hva dere bruker av den til venstre, til høyre, helt nederste, med klinken likegyldig. Poenget, kanskje den enkleste, og kanskje lett å huske, er den som står nede til høyre. For da får vi vektene på plass. Og dermed så kan vi rett og slett oppføre med at vi har den WACC-en, som vi gjerne må skrive slik som det der, i stedet for bare den WACC-en. Som en vekt. Og så legger du merke til at tar med også etter skatt. Legg merke til at jeg får en fotskrift etter KB, og så en fotskrift til after tax. Og det er helt sikkert en KB, og så ganger du med en minus skattesatsen. Nå skal ikke vi komme så veldig mye inn på her, nå videre. Fordi det er komplisert nok som det er. Men skatt klarer ikke vi helt å unngå. Her må vi bare lemme. Det er det. Så vi får ikke det helt bra. Så dere kan også merke dere at den har vridninger, som dere sikkert har lagt merke til. Og hvis dere følger med litt, så ser dere også hvor skatt vil kan påvirke systemet vårt. Og rett og slett medfører da at vi får litt andre beslutninger enn du hadde trodd i første omgang. Så pass på at skatt har vridninger. For dere vurderer hva alle vridninger de har, uten at jeg behøver gå inn på det. Men dere ser det egentlig, allerede nå. Og da må ikke dere kritisere folk for skatteplanlegg. Hallo? Det er klart det gjør det. Det er lov. Hvem er tullingen som sitter og kritiserer folk for skatteplanlegging? Hva er staten gjør mot deg? Hva er det jeg gjør? Hva er det jeg driver på med? Skatteplanlegging. Det må du som privatperson få lov. Ok. Går vi videre. Og da er det noen forutsetninger vi tar med oss. Og det her er for problemer. Og det her er jo galt. La oss si det enkelt. Så husk på at marginalt. Vi skal ikke endre kapitalstrukturen. Systematisk risiko. Systematisk risiko. Igjen må dere passe dere vel for hva systematisk risiko er. Hva var systematisk risiko? Beta. Hva var beta? Ja, det er kovariansen. Delt på variansen. Husk på hva jeg snakker om kovarians mellom to prosjekter og markedet. Delt på markedets varians. Det er beta. Så det er merkelig sak det. Ingen varians lenger. Så hvis du setter variansen og ser på hvor mye det svinger, så kan du ta en total feil beslutning. Det er kovariansen. Som betyr noe. Og så
Pass på gjennom dette med evigvarende kontantstrøm. Det er forutsetningen for vår oppsette vårt. Og da kan vi se litt på, kritisk på disse. Og den første, for vi må ha dette som marginalbetraktninger, både KE og KB, altså både for egenkapital og gjeld. To, hvorfor trenger den? Ja, nå endres den her. Er det vektene? Så hvis du endrer, så endrer også KWAC. Det er til og med jeg skjønner det. Så. Tre. Hvorfor trenger vi den? Ja, det er... Igjen, passer vi på at WAC er da den gjennomgående totale avkastningen for kapital. Og som enhver løsning, så du får ut av et marked, så er det systematisk risiko. Og det merker dere, uansett hva markedet er, så er det systematisk risiko vi snakker om. Fordi du antar at investorene er risikoavverse, og da vil det sitte med portefølje implicit. Antar at de er oppvåkt, altså. Og dermed, hvis prosjektet har en tilsvarende systematisk risiko som selskapet har, så vil nåverdien gi en riktig beslutning. Nåverdianalysen din. Og fire. Igjen, husk på dette, en sånn EB-vane. Husk på igjen, som det står her, pass på at K0 er brukt på den modellen, så skulle du også bare brukt på sånne prosjekter også ha evigvarende kontantstrøm. Og det vil si det at hvis du starter et prosjekt i en næring, så vil du anse at den er varer for evig. Det vil si at du reinvesterer, kjører. Så lenge du har eiendeler, så må du bare passe på at du må reinvestere i denne eiendelen hvis den er utslitt. Evigvarende. Så går vi i praksis, og så spør vi oss, hvilke problemer står dette her? Ja, den nummer en er ok. Men den nummer to, den skaper litt problemer. Men vi kan omgå den. Men bare si at, ok, hvis du endrer den på kort sikt, så vil du alltid prøve på lang sikt å få den tilbake igjen på plass. 50% for eksempel. Det kan godt være 70 eller 30. Det er opp til deg. Men du ønsker å trekke den inn mot den målsetningen din. Så da går det. Men om det hjelper, tre er problemet. Du kan gjøre feil, altså. Og du aner ikke. Hva vet du om dette prosjektet sin systematiske risiko? Dette er problematisk. Jeg er ikke i tvil om det. Og nå har vi kommet inn i en fase i faget der jeg begynner å problematisere. Og ikke det at vi skal alltid ha løsninger. Nå har ikke jeg løsning. Så... Tre er et problem. Fire, den skal vi alltid kunne leve med, men tre er et problem. Så, vi må gå gjennom dette her litt systematisk. Og da sier vi det slik at, når dette er gitt, så må vi snu litt på det. Og så, hvis du driver innenfor eksisterende, du holder deg til det du alltid har gjort, existing activity, eksisterende aktiviteter og så videre, så kan du bruke selskapet sin gjennomgående gjennomsnittlig kapitalkostnad. Men dersom prosjektet, if the project,
Hvis du beveger inn til et nytt område, forretningsområde, så er nok den WACC-en ikke riktig. Og igjen så forutsatte jeg bare her at det var et eksisterende enkeltproduktselskap. Og nå kommer jeg også til at det er få som er slike selskaper. Veldig få selskaper som har kun ett produkt. Men de er innenfor mange produkter, men de er i alle fall innenfor en bransje. Tror vi. Fleste selskaper er på en eller annen måte diversifisert. Merk dere hva jeg sa der. Hva sa jeg om investorene var diversifisert? Hvorfor er da selskapene diversifisert? Det overlater jeg til dere. Det må dere skjønne utifra en porteføljeteori. For eksempel så selger de produktene sine til flere markeder. Er markene korrelert? 1+1? Nei. Så prøv. Så det er gunstig å selge både til USA og til Europa, ikke sant? Fordi marken er ikke korrelert. Pluss en. Det er verste vi ser. Ok, da gikk jeg litt for langt. Så, da har vi en, er også en konsekvens av at WACC i slik diversifiseringstilfelle, er å reflektere ikke systematisk risiko på en bestemt forretningsområde. Mer enn gjennomsnitt. Og da snakker vi om gjennomsnitt av forskjellige bransjer, kanskje. Så hvis du er en bransje, så må du huske på at du ikke nødvendigvis er i en bransje, du er kanskje flere. Så, for hvis du er et diversifisert selskap, det er ofte konglomerat, som vi kaller det, det er jo ferdig med å dø ut, fordi de ser problemet med en toppleder som skal kjøre et sånt selskap. Amerikanerne i hvert fall sluttet med det for mange siden. De begynte å avvikle dette på 60-tallet. For de innså jo selv at de hadde ikke god nok ledere til å ta seg av det. På grunn av store, tunge selskaper med mange bransjer, så har ikke du innsikt til å være der. Men det er vel kanskje ikke nådd helt Norge enda. I hvert fall i enkelte bransjer. I enkelte selskaper. Det er det jo egentlig. Men vi ser for eksempel Hydro som da fusjonerte ut Yara. Hvorfor? Fokus. Fokus. På bransjen du er. Det er flere som har fisjonert ut. Statoil Retail. Fisjon. Ut. Inn i ny bransje. Og så har vi sett flere. Ja, bare å lete. Så, det er bare en tilfeldighet at WACC reflekterer riktig systematisk risiko, altså. Men for vår behov så må vi ha en NPV-rente som er rett og slett skreddersydd på hvert enkelt systematisk risiko for det prosjektet. Hvis det ikke WACC kan gjøre det gjennom denne, så la vi KPM gjøre det. Så, nå ser jeg på KPM. Og så sier jeg at KPM skal gjelde både for egenkapital og gjeld. La oss bruke et eksempel på det da. Det passer meg bra, for da kan vi bruke tre ulike teknikker. Og den første er så vidt begynt på, men husk på hva vi har liggende bak oss. Jeg håper det at dere er forberedt og sett gjennom det eksempelet før dere kommer her. Fordi det går fort for dere, og alle tall er ikke så lett å få oversikt over. Derfor er det veldig greit for meg, jeg kjenner eksempelet, og for meg så går det kanskje litt for fort for dere, hvis ikke dere er forberedt. Men pass dere igjen her, at vi har en egenkapital på 30,3 x div. Ikke kum div, x div. Dere må passe på å lese oppgavene. Her i dette tilfellet er dere heldige. For X-div skal vi bruke. Hadde det stått KUM-div der, så måtte dere trekke ut dividenden, ikke sant?
så har vi utbetalt dividende, 4, og 6% per årvekst. Og vi har nettopp utgitt 12,6 millioner på et lån, 8%, evig vane. Og dagens listing er 80% verdi. Så på 100, så er det 80. Betta på egenkapital 1,71, på gjeld 0,29. Hva betyr det? Implicit cost. Konkursrisiko. Så lenge du har en betta på gjelda di som er større enn 0, så har du konkursrisiko. Finansiell distress. Du får et trykk mot at du må alltid passe på kostnaderne dine, fordi du må ha penger til å betale rentene. Dette stresser selskapet. Så har jeg to avdelinger, eller divisjoner. Supermarked, mat. Og det har en 08 typisk mat under 1. Og møbler, langt over 1. Sånn? Folk kutter å handle møbler når det er dårlige tider. Så det svinger med. Vent. Så det vi har før oss, så har vi ikke noe mer. Dere kjenner nå tallene, og vi kjenner også risiko for rente. Vi kjenner også avkastning på markedet. Og det er bare et snittbetraktning over tid. Nå kan vi rett og slett sette opp den totale markedsverdien, 30,3. K1, hva er den? Og det er bare å ta dividenden. Null. Legg på veksten slik at du får det enda. Del så på verdien. Det er pluss vekst. Alt tall har jeg. 4 ganger 1,06. 30,3 pluss 0,06. 20%. Nå har jeg en kapitalskrave. Og da er en total markedsverdi på gjeld. Den har jeg sagt 12,65. Og verdien er 80%. Så jeg tar 0,8 av BE. Den er da 10,1 millioner. Da kan jeg sette opp KB, som der betaler renta over VB. 8 på 8, 10%. Total markedsverdi er det med 40,4. Og WAC kan jeg da regne rett ut. Da har jeg brukt dividendemodell. 1. løsning er på 17,5%. Ok? Så bruker jeg kappe 2. Og da har jeg med meg følgende. Husk på hva jeg gjorde nå. Jeg har et snitt på 17,5. Har jeg klart å dele opp på divisjonene? Nei. Det er bare en flat beskatning. Det er en flat rente som gjelder hele selskapet. Tar jeg kappen. Egenkapital. Jeg er ikke så veldig grunnig flere ganger nå. Gjeld. 20 og 10 akkurat det samme. WAC. 17,5. Men. Se nå på bettaen. Vi kan bruke den direkte frem. Bettaen på hele selskapet. Det er bettaen på egenkapitalen. Bettaen til gjeld pluss vekt. Det er kappen. Den er 1,355. Men jeg må ha vektene. Og derfor så er det veldig viktig at dere passer på å få vektene før dere beregner bettaen. Og bettaen vet dere er et snitt av vekta. Det har jeg allerede fortalt til dere. Dermed så holder det her. Og jeg har WACC. Men følg med nå. Se på divisjonene. Se bettaen. Hva har jeg sagt om bettaen? Jeg sa om bettaen på supermarkedet. Klikker at jeg får 13,6%. Hva får jeg på møbel? 21,6%. 21,4, unnskyld.
Ja, helt totalt forskjellige verdener. Og da skal jeg trekke frem Security Market Line. Og husk på at jeg har langs aksene her. Og se hva vi gjør feil. Der står det. De to graverste feltene her. Grå feltene. Er feil. Og vi ser det at ute, langt ute i området A, så bør disse prosjektene forkastes. Det aksepteres. Så her gjør du direkte feil ved å ha en gjennomgående kapitalkostnad for hele selskapet. Du må ha det på de divisjonene som inngår i selskapet. Og den andre området, området B, så aksepterer du, så forkaster du prosjekter som absolutt skulle vært akseptert. Med andre ord, du endrer hele strukturen på selskapet ditt. Ved å akseptere på en flate linje på 17,5%. Du skal følge SML, den Security Market Line, som er knyttet til betaen. Merk dere i både området C, og det her nede, opp og ned altså, utenom de skraverte feltene, så tar vi riktig beslutning. De grå feltene, feil. Men igjen merkt, stikk motsatt. A, så aksepterer vi prosjekter som skulle vært forkastet. Og i område B, så aksepterer vi, eller vi forkaster prosjekter som skulle vært akseptert. Og da avslutter jeg en time med følgende. Conclusion. Det må holde uansett om du er et selskap der du har divisjoner eller ikke. Og du må aldri bruke det med gjennomsnittlig kapitalkostnad. Som vi visste. Vi vet bedre enn det. Ikke sant? First one.